Og da vet jeg ikke hvem på Bjerke denne lørdagen, og Tom Erga, han står i pole position med nummer 1 Honanas trolljeger i V75-1. For det føles litt sånn ut, for hesten har vært imponerende god nå på slutten. Ja, hesten er også kjempegod den, og jeg gikk på en nederlag nå siste, men han gjorde et solid løp da også, og det var ikke mye han tapte med da, så det ser ut som formen fortsatt sitter godt i banen. Virker den bra hjemme i trening også? Ja, nå er det ikke mye trening han får i mødler, nå er det bare i vega i mødler, så det er bare rolige ture han får, så... Han virker pigg og fin. God feeling når du reiser til Bjerke? Ja, men jo klart, vi reiser ikke så langt uten at vi er litt tro at vi kan være med litt. Og, der er jo noen gode hester i det løpet der også, men jeg hadde gjerne forventet at det skulle være tøffere løp når jeg meldte. Sånn som jeg ser den, så er det ikke umulig at han kan vinne en slik løp. Han står i første spor på strek der, og er ikke så verst ut på voltestart. Så det, jeg håper hesten skal få tett og gjerne lede helt inn. Vindvare og særesløp, det er V75-3. Du har to hester til start der. Nummer 5, Norheim Elvira. Hvordan er det med henne for dagen? Ja, hun gjorde jo et fint løp for meg her sist, og galopperte fra start og tapte mye, og gjorde et solid løp etterpå. Så hun virker det være å ha fine form, og... men det er jo ikke tid til å galopere fra start der, men med gode hester som jakter på henne. Men ligger hun ned på det, så er hun god nok til å kjempe blant de tre. Hva sier du om nummer 7, Åsefry, det samme løp? Ja, den er ikke noe dårligere, den er Norheim Elvira, så den har jo fine former der, så jeg tror de er trippelaktuelle begge to hvis de ligger nedpå. Vi er nødt til å ta to ord om dine treåringer og stille i Odin og stå stille. Hva kan vi forvente av disse i det andre løpet? Jeg tror begge to skal gjøre et fin løp. De trener veldig fint i forkant av løpet, men de møter Tordenskjold og den til Flåten som gikk 2020 siste, så det kan være hardt å slå deg to, men vi tror vi kjemper en plass en dag, det er normalt sett.